skal vises. Og det, ja, det kan du fortelle hvorfor. Det er rett og slett fordi jeg ikke har lov til å annonsere titlene når vi skal gjøre sånne prosjekter som det her, og jeg har ikke lov til å ta betalt for det, og ikke hadde vi lyst til det heller. Vi ville jo gjøre dette som et gratis prosjekt, samarbeid med Bærum kommune, veldig hyggelig. Så dere får bare møte opp disse to torsdagene til som vi kjører i år, og så bli positivt overrasket. Jeg lover jeg skal plukke ut noe fin film til dere. Så god fornøyelse, vi må vente litt grann. Cirka halv ti, tenker jeg. Vi kjemper litt mot sola ennå, så til, jeg håper å si, sent i august. Men så når vi føler at vi er litt så fornøyde med lyspengene her, så setter vi i gang. Og da noe praktisk. Der hvor sykkelen står, altså til venstre foran dere der, der er det toaletter. Både for herrer og damer. Og ellers har jeg lyst til å si at i prosjekt Bakhånd, så er det da Blomsterstua, som ikke er her nå, som er med. Det er Hi-Fi-klubben, som har lånt ut det lydutstyret som